La oss si at jeg ber deg om å gå tilbake til 2D-geometri et øyeblikk, og så ber jeg deg om å lage en drøss med punkter som alle har, eller som alle ligger nøyaktig på y-aksen. Så hvis jeg ber deg om å lage masse punkter som ligger akkurat på y-aksen her, hva vet vi om x-komponenten i alle de punktene? Jo, hvis vi begynner å lage noen punkter som ligger på y-aksen, så ser vi at x-komponenten for alle dem vil være lik null. Og det er jo fordi at y-aksen er jo rett og slett samlinga av alle punkter der x-komponenten er lik null. Faktisk, hvis vi går så langt som å bare tegne absolutt alle punkter der x er lik null, og det kan vi gjøre, bare ved å skrive x er lik null, så ser du at vi får ei linje som går akkurat på y-aksen. Og en veldig lignende ting vil jo skje dersom vi prøver å tegne alle punkter der y er lik null. Det vil jo da være x-aksen. Så x-aksen er definert som samlinga av alle punkter der y-komponenten er null, i hvert fall i 2D-geometri. Og tilsvarende så er y-aksen definert som alle punkter der x-komponenten er lik null. Men når vi overfører det til 3D, så skjer det noe litt annerledes. Og det er at hvis vi, la oss si vi setter z til å være lik null, så har vi igjen ikke bare én annen akse, men vi har to akser som ikke er null. Det vil si x- og y-aksen. Så hvis vi setter z til å være null, så kan x og y fremdeles være helt andre verdier. Og xy-planet er rett og slett definisjonen av alle punkter, i hvert fall i 3D, der z-komponenten er lik null. Og vi kan alltid generere så mange punkter vi vil på det planet, bare ved å passe på at z-komponenten er lik null. Så for eksempel 5, 7, 0. Og det punktet må nødvendigvis ligge nøyaktig på det planet, fordi det planet er jo definert som samlinga av alle punkter der z-komponenten er lik null. Så det tilsvarende vil jo skje dersom vi har lyst til å se på xz-aksen, for eksempel, som er den vi ser ovenfra her, og det er jo der y-verdien, eller y-nivået, hvis vi ser på det på den måten, vil være lik null. Så hvis vi setter y lik null, så har vi fremdeles to akser som ikke trenger å være null. Og det planet her er da samlinga av alle punkter der y-komponenten er lik null. Så igjen, vi kan generere punkter så lenge vi passer på at y-komponenten er lik null. Og da må det punktet ligge på det planet. Så det samme prinsippet som vi drev med i 2D-geometri, overføres forholdsvis enkelt til 3D-geometri. Det er bare at vi har en ekstra akse å forholde oss til. Så i 2D så kan vi si at x-aksen er samlinga av alle punkter der y er lik null. Men tilsvarende så er jo y-aksen samlinga av alle punkter der x er lik null. Og det er jo rett og slett fordi at hvis du setter x til å være lik null, så har du kun én akse igjen, og det vil være y-aksen. Og hvis du setter y-aksen, eller ikke y-aksen, men hvis du setter y-verdien til å være lik null, så har du bare én akse igjen, og det er x-aksen. Så alle punkter du genererer med y lik null, må jo derfor ligge på x-aksen.
Men det samme prinsippet som vi har sett på er overførbart til 3D-geometri. Men her er det da sånn at hvis du setter for eksempel x til å være lik 0, så har du to akser igjen, nemlig y- og z-aksen. Men y- og z-aksen sammenlagt utspenner et plan, som vi da kaller yz-planet, som står her. Så kanskje det hadde vært bedre å bruke det her som et eksempel, men det er jo akkurat det samme eksempelet. Hvis du setter z til å være lik 0, så har du to andre akser igjen, og de to aksene, x- og y-aksen, utspenner da xy-planet. Så xy-planet består av alle punkter der z er lik 0, og du kan alltid generere så mange punkter på det planet som du vil, så lenge du passer på at x og y kan være hva som helst, men z-verdien må være lik 0. Og da vil du alltid få et punkt på xy-planet. Så grunnen til at jeg laget denne videoen litt for seg selv, er fordi at det er noe som jeg får overraskende mange spørsmål om, fordi veldig ofte så bruker jeg det her som en del av en større teori, og så får jeg spørsmål om, hei, hva mener du med at hvis z er lik 0, så er det definisjonen av xy-planet, det er ikke noe som alltid tas som en selvfølge, og det er helt forståelig. Men jeg tenkte hvertfall at hvis jeg har en video der jeg gjennomgår det, så kan det være en grei ting å referere tilbake til. Så jeg håper det her var forholdsvis lærerikt, og at du er med videre. Vi skal fortsette der vi slapp i forrige video.